Bandet du ser og hører nå heter Mensen. Mensen ble dannet på Kolbotn en gang på midten av 90-tallet. De var opprinnelig et jente-punk-rock-band, men i og med at de for øyeblikket består av 50% gutter og 50% jenter, passer det vel bedre å bare kalle dem et punk-rock-band. I november 2003 la Mensen ut på turné. Med den hardt prøvede Mensen-banden skulle de spille konserter i Tyskland, Frankrike og Spania. Dette er vokalisten og låtskriveren Marianne. Dette er trommeslager Ingeline. Dette er Johan. Johan er svensk og bidrar med gitarsoloene. Og dette er Espen, bassist og på turné for første gang. Tirsdag 11. november er avreisedato. Bilen har vært på verksted og fått en totaloverhaling. Moralen er på topp. Ingenting kan stoppe dem nå. Det som er greia er at vi står midt i ingenting i Sverige, midt mellom Göteborg og Malmö, og har fått motorhavari. Altså da vi kjører bort der, så er det så sprenger faktisk motoren, og så nå står det bare og renner så sinnssykt mye olje ut her. Falkenberg er selvfølgelig det nærmeste stedet, så vi får satse på at det kommer noen hjelper oss. Jeg har jo hatt noen antydninger til å humpe litt da. Men det skulle ikke ha noe med det å gjøre, har de sagt, for jeg har sjekket alt. Kan noen skrive opp den ordet her? 0246 03 46. Ja, takk. Hei. Han er jo helt kjip. Var det Tyskland og alt? Ja, de må stå og åke hjem. Det er jo ingen bil som ikke kan komme der heller, jo. Som egentlig kan komme til en verkstad. Nei, han var jo helt vanskelig. Det gikk ikke an å ringe noen andre. Han kunne ikke gjøre noe med det. Vi fikk bare dra hjem, og det var hans beste råd. Men kunne han reparere evne og koste penger, eller? Nei, og han kan ikke gjøre det. Det var lang ventetid på verste, og det gikk ikke an å gjøre noe i dag, og kanskje i morgen. Han sa ja, altså, vi tror at det er et eller annet eksosanlegg eller noe sånt som har eksplodert. Jeg vet ikke, men det er bare det sa sånn pokoff, og så plutselig er det helt fullt av røyk og... Når vi starter bilen, så bare røyker det som bare det, og så drypper det olje igjen. Hva sa du? All oljen har runnet i bil. Runnet i dag er det ingen som finnes ingen verste. Nei, det går ikke an å få tak i han i dag og høre, fordi vi må... Klockan är 11:30, jag tror ja, inte. Jag vet det. Jag tror inte han är så sugen på att åka till sin firma idag. Er det langt vi skal nå, eller? Ja, du får se nå, det er langt ut i Falkenberg. Får jeg se det? Det gleder jeg å ha på. Bandet blir tauet til et verksted i Falkenberg. Natten tilbringes på et lokalt hotell. Det er litt kjipt å sitte her når jeg har så mye energi og ikke kjøre bil. Og jeg har ikke sovet på 100 år. Skulle du spille i Aachen i kveld, og nå står vi i Falkenberg i Sverige, og det er litt langt, så det skjærer seg. Da er den her. Saken her, som er kjempefin, som har løsnet i motoren, og bare blitt liggende og slenge rundt omkring, og slått hull på det som er å slå hull på. Så han brukte jo bilmannen, mekanikeren som jobber bort her, han brukte jo 5 sekunder på å si at det tok 4 uker å fikse, og kostet 20 000 spenn. Vi har fått oss en leiebil fra Hertz. Den skal ikke krasje, og den skal ikke gå i stykker, og det koster masse penger, og det blir dritbra. Vi satser på å rekke neste spilljobb i Frankrike. I morgenkveld. Så vi kjører som gærne. Og den dritten her skal ingen se det. Konserten i Aachen ble avlyst.
Det er første gang mensen avlyser en konsert. Neste stopp på reisen er Hannover, hvor Falco skal plukkes opp. Falco er bandets faste sjåfør og merchandise-seller. Under konserten selger han buttons, t-skjorter, plater og andre punkrock-effekter. Hello, camera. My name is Falco, like the rock singer Falco. Amadeus, Amadeus, Amadeus. And I'm a little bit shy, I'm very sorry. Oh, I met them in Dresden, that's 1 hour far from Chemnitz, where I live. And while I was on tour with Umbrella, they played in Chemnitz. And I met them at her show, and Christine, the old guitar player, said to me, hey, Falco, can you drive us next week? I really enjoy every concert, even if I saw them maybe 20 times so far. I like Marianne's songwriting very much. It's, I don't know all the lyrics, because they are, I never got the chance to read them, but I try to sing along as much as I can. Of course, we also have sometimes some... But that's life, you know, that's intercultural communication problems, as I used to say. Bandene bestemmer seg for å ta inn på hotell for natten, etter 12 timers sammenhengende kjøring. ETAP er et ubetjent hotell hvor reservering og innsjekking foregår elektronisk. Dessverre svikter dataanlegget akkurat i dag. Falco er på saken. Vi trenger egentlig 2. Ja. Vi kikker på hva det regner og gitt, ansonsen må vi videre foran, men hvis det er noe. Gleder meg skikkelig til romhjula, svar. Romhjula! Julebok! Når datasystemet endelig er oppe og går igjen, dukker et nytt problem opp. Det er bare ett ledig rom igjen. Men når alt kommer til alt, er søvn viktigere enn komfort. Omtrent 12 timer senere blir bilen stoppet på den franske motorveien. Det har vært radarkontroll, og Falco har kjørt i 170 km i timen. 40 over fartsgrensen. Utrolig nok slipper bandet unna med en bot på 90 euro. Hadde det vært i Norge så hadde vi mistet lappen, så vi kan være glad i hele Frankrike nå. Da hadde vi vært lurer enn alle sammen. Jeg er ikke så veldig livrett for å gjøre noe. Får du galt med mennesker, så er det ikke det. Gitt om å skade han klumper seg. Skulle vært jente, så var det flere års trening. Etter noen timers søvn på gulvet hjemme hos Mondo Bizarros eier Bruno, går turen videre til Toulouse. Her skal mensen varme opp for Kevin K and the Real Cool Cats på klubben Le Fantomas. Andre steder vi spiller, og det er fremdeles bare tegneserier på veggene. Vi spiller på samme utstyr som Kevin K and the Real Cool Cats. Yeah.
check, one, one. Kevin K from New York, and I'm here on tour with my French backing band, The Real Cool Cats. I don't know about rock star, maybe just rock person. What do you think about Manson, the band of legend? Oh, good, good. I have the record. We listened to the record yesterday at the radio station. Really good. What does the name mean? Jeg har forstått at du kanskje kutter Night Before, da. Ja, det gjør jeg. Men ikke Hey You, vel? Nei, Hey You, Svane. Den er nødt til den. Det er en veldig viktig sang å få frem. Ja, det er det. Ja. Jeg må se, hvis da har vi kuttet... Skal vi kutte ut Freeway, da? Ja, vi slutter med Come On, Let's Go. Da har vi kuttet 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tonight, two really good bands. 120 people maximum. Menstruation, okay, all right. Right, female thing, female thing. Det er lørdag. Bandet har blitt ledet langt inn i ødemarken utenfor Valencia, til en gammel låve som fungerer som konsertlokale, Tarquin. I kveld skal det være jenterockfestival. Mensen skal spille med tre andre band. Vi er så jævlig langt unna alt, så det spørsmålet kommer noen folk, men vi regner med å gjøre det her. Det ser jo jævlig kult ut da, det kan bli bra. Fint sted. Ryggen min er ute og sykler. Jeg vet ikke om de hopper så mye rundt på scenen i dag som jeg pleier. Ja, altså det som skjer er at jeg drikker for mye alkohol og sykler på ett hjul på en BMX-sykkel. Og jeg ikke så god som jeg tror, så jeg tar baklengs salto og lander på ryggen. Og knuser, jeg vet ikke hva jeg knuser det, men nervene mine i ryggen går helt hjertelig. Så jeg står bare og rister hele natta. Så jeg håper jeg blir frisk snart. Det er bare det som er greia. Det kan virke som om ordet effektivitet ikke eksisterer på spansk. Alt foregår i et bedagelig tempo. Men når en sikring går, greier i det minste arrangøren å få på strømmen igjen forholdsvis raskt. Og det de sa i resepsjonen var, nå kom på børsleg, det de sa i resepsjonen var, Etter soundchecken får Mensen vite at de skal spille sist. Festivalen begynner klokken 12. Jeg tror dette kan bli en sen kveld. Det kan bli en ganske sen kveld, ja. Ok, vi er backstage i Spania. Første gigen vår i Valencia, visst nok. Vi er litt utenfor. Det er jo ganske funnig rom. Det er kvelden for den store landskampen mellom Spania og Norge, som spilles i Valencia bare noen mil unna. Mensen prøver å følge med, mens de venter på at de andre bandene skal bli ferdig med sin soundcheck. Skiftgått-greiene som hadde vært... Sven Ingvars i 5 timer. Til og med, jeg vet det. Olivars. 13:30 begynner endelig festivalen. Bare 1,5 timer for sent. Det har kommet en del folk som benytter forsinkelsene til å komme i form med alkohol og diverse andre stimulerende midler. Det første band som skal spille er Carcomas fra Spania. Me gusta tu saquita. Hey, me gusta tu saquita. Hey, me gusta tu saquita. Como no me quiere,
Neste band Bonaras fra Tyskland. Sammenlignet med Carcomas greier de seg forholdsvis bra. I hvert fall helt til strømmen går. For tredje gang. Det bare ett band som gjenstår før Mensen endelig kan komme seg på scenen. Crazy Turbo fra Spania. Klokken 16:30 det endelig Mensens tur. Konsumet har nådd nye høyder, og tilstandene blir villere og villere. Det startet tilsynelatende bra, men allerede i første låt skjer det noe. Espen tydelig distrahert av noe som skjer blant publikum. Det noen som kaster øl på han. Og hvor har vi sett denne karen før i kveld? Jo, det gitaristen i tyske Bonaras. Og han nøyer seg ikke bare med å kaste øl. Han har tydeligvis sett seg ut Espen som sitt offer i kveld, og gjør hva han kan for å tirre ham og vippe han av pinnen. Men Mensen lar seg ikke stanse, og mens publikum blir villere og villere, gjennomfører bandet konserten til stor jubel. Det kommer alltid en ny dag. Det søndag, solen skinner, og bandet har fått seg noen velfortjente timer på øyet. Dagens spillejobb i Castellón, og kjøreturen ikke så lang som de foregående dagene. De skal dessuten spille tidligere på kvelden, på en respektabel klubb, så endelig forløper alt smertefritt. Mandag kveld ankommer Mensen Madrid. De har 2 dager fri, og skal benytte anledningen til å slappe av i storbyen. De blir møtt av deres promoter i Spania, Kike, som har ordnet hotellrom. I did Turbo Negro in the past. I did Lucifer, the John Jumps, Wonderfuls, Mensen. Kike har booket en del store norske band over årene, men nærmer seg nå konkurs, og har dessuten visst nok rotet ned partyfaktoren etter et hjerteinfarkt for en tid tilbake. Can you arrange concerts for bands? Sometimes I lose money with bands. So forget about all the wild things you heard about me in Spain, because I don't do it anymore. I live in Madrid, and I know people everywhere. So tomorrow I think I should take you to shopping, right? Yeah. I'm Basque. I'm proud to be Basque. Det forresten kona hans som med på Turboneger-dokumentaren. Det hun som går rundt og spør hvor kokain There is no more wild histories and wild things to do. Anyway, some people will make you do something wild. Don't worry. This is enough loco in Spain. Hotellet Kika har ordnet ser lovende ut, men Falco bekymret for om bilen trygg. Han synes gaten de har parkert i ser mildt sagt lyssky ut. This will park back there. No problems. Yeah. Safe, you can save the money from
Hola. Hola. Det tirsdag morgen. Falko har som vanlig stått opp tidligere enn de andre, og har som vanlig gått ned for å sjekke om alt i orden med bilen. Men i dag ikke alt i orden. Noen har brutt seg inn i løpet av natten. I morgentimene har politiet åpenbart vært innom og teipet over den knuste ruten. Do you want to call the police or do you want to call Kike? Ja, vi måtte vi call Kike, because he knows what he can do best. And then probably have to call the police again and have to call helps again. De fleste instrumentene var heldigvis oppe på hotellrommet. Like fullt har tyvene fått med seg en gitar, cymbalene og skarptrommen til Plingis, masse t-skjorter, CD-er og buttons, pedalen og kablene til Johan, og Falkos speileffektskamera. Kike kommer etter en stund ned og hjelper bandene med å snakke med de lokale myndighetene. Den lenge etterlengtede fridagen går med til nytteløse timer på politistasjonen og eviglange samtaler med bilutleiefirma og forsikringsbyråene. En del forsinkelser blir det også fordi spanjolene insisterer på siesta halve dagen. Og som om ikke det var nok, har Falko parkert på handicapplass og får parkeringsbot. Bare for å strø salt i såret viser det seg at det står svart på hvitt i Madrids turistguide at den mest vanlige forbrytelsen mot turister i byen er innbrudd i leiebiler. Always read your guides. Det viser seg at det er umulig å få reparert vinduet i Madrid på en lang stund. Utleiefirmaet er dessuten svært lite behjelpelig med å skaffe en ny van. Det ender med at bandet onsdag morgen leier en ny bil, enda større og kraftigere enn den de hadde før. Bandene har lagt Madrid bak seg. Turnéen fortsetter. Mensen suser langs landeveiene i sin nyervervede Ford Transit. Nordspania står for tur. Som vanlig har Mensen ingen anelse om hva som venter dem bak neste sving, annet enn at det mest sannsynlig er mer blod, svette og slit. Men en ting er sikkert, det er fortsatt ingenting som kan stoppe Mensen. It's a little bar and they have a lot of concerts, like 24 this month in November. No, maybe 20, I don't know. Are they sisters? No. They're not sisters. Well, there was another girl in the band. Was there a girl on bass? Or a girl? Yes. But she got pregnant. Okay. All right.
by one of the band members? Have you booked? Uh-huh. Uh-huh? No, no fucking way.